studio, og da ja, har de sittet og hørt da på disse innleggene I salen. Og så får vi da Lars Haltbrekken få komme inn her, og Liv Kari Esjeland. God dag, god dag. Som da representerer hvert sitt parti. Lars Haltbrekken, skal vi starte med deg da. SV, hva synes du om... Skal vi starte med Nakstad? Skal det få lov til å være litt sånne kommentatorer dere nå da? Ja. Spennende, og han tar jo for seg de viktige områdene hvor vi nødt til å gjennomføre store utslippskutt. Men jeg la jo merke til en ting, at også Enova nå ikke lenger snakker om utslippskuttene fram mot 2020, men har blikket festet på 2030. Og så vet vi jo at det utslippskuttene nært fram I tid som det faktisk haster å få gjort noe med. Så jeg håper vi skal få gjort mer I de kommende årene, og ikke bare tenke på hva som skal gjøres fram mot 2030 og 2050. Denne undersøkelsen, Esjeland, som Enova legger fram her da, hvor 70% lurer litt, for å si det mildt, på om vi skal klare å nå fram til disse målene. Hva sier det om folk som har svart? Hva sier det om utfordringen? Jeg tenker nok at jeg sier at vi har kommet veldig langt på kort tid. For det ikke veldig mange år siden vi ville fått en mye lavere prosent I forhold til et sånt... Et sånt svar som det der. Og jeg må jo si at... Så du ikke overrasket, du? Nei, altså, jeg tenker at dette har gått relativt fort. Og jeg tror folk har tatt dette innover seg på en måte som gjør at vi skal få befolkningen med. Og da et suksesskriterie for å greie dette skiftet, nemlig at vi har befolkningen med oss. Og da tror jeg vi skal greie. Alprek, ja... ja. Ja, nei, jeg jo veldig glad for at så mye som 80% sier at de enige I klimamålene, og jeg tror som Liv Kari at for noen år siden så ville det ikke ha sett et så høyt tall. Så det jo litt bekymringsfullt at det bare 30% som tror at vi kommer til å nå dem, men jeg heller ikke så veldig overrasket over det, for vi har jo I Norge vært veldig flink til å snakke om langsiktige mål, som skal gjøres av noen andre I en annen tid, og så når da denne tidsfristen har nærmet seg, så har vi sett at vi har ikke nådd disse målene, og det jo det som jeg sa I mitt forrige innlegg her også. Nå snakker vi ikke lenger om utslippskuttene fram mot 2020, nå snakker vi om dem som skal skje fram mot 2030, og da det ikke så rart at folk mister litt trua på at man skal klare å nå dem, men jeg håper jo at vi I denne perioden, denne fireårsperioden med da den utvidet regjeringen og Stortinget skal klare å få satt I verk en del tiltak som faktisk kutter utslippene I Norge også de fire årene vi sitter med makt. Var det noe du savnet da? Du er jo gammel naturvernforbundsleder og jo ikke noe sånn novis I det gamet her, men hvis du kan skrive talen til Nakstad da? Nei, men det bestandige ting man savner, men så vet du at det en tidsfrist man skal holde seg innenfor, jo. Og da må man gjøre noen prioriteringer, da får man ikke med alt, så jeg synes at han gjorde gode prioriteringer og pekt på skipsfarten hvor Norge har et stort potensial til å kutte utslipp. Her I Trøndelag så har man jo som målsetning å sende folk trygt over fjorden til Vanvikan I en utslippsfri hurtigbåt. Og ikke bare det, men man har tenkt å få dem trygt tilbake fra Vanvikan også. De som har vært I Vanvikan vet at det kan være en liten utfordring. Så det å vektlegge skipsfarten, det å vektlegge hva vi kan gjøre I boliger, det tror jeg var... Riktig prioritering. Ja, nå vi jo på hjemmebane også. Lars, dette her jo din hjemby. Men Esjeland, det sånn at... altså, nå det noen representanter der fra Energi- og Miljøkomiteen, og det jo forholdsvis sånn brei oppslutning. Hvis du skal snakke om Enova og verktøyene Enova har, hva har de nok I forhold til å ta oss videre på veien? Altså, jeg oppfatter at det en, som du sier, en god enighet om at det vi nå har lagt det rette for I forhold til tiltak og virkemiddel de rette, og da ble jo bekreftet også fra Hydro her. Det blir gitt støtte til innovasjon, det blir gitt støtte til utvikling, og Lars nevner dette med skipsfart. Det har jo vært kvantesprang de siste 4-5 årene I så måte. Det blitt gjort enorme teknologiske utviklinger I så måte.
Bare nå med Maritim Cleantech og Wärtsilä og TK som nå setter I bestilling fire nye store supertankere. Hver og en av de kommer til å redusere utslipp tilsvarende 30 000 biler per år. Altså det det som det ble sagt her, det et teknologisk skille, det et sosialt skille og det et digitalt skille. Så jeg har god tro på at vi skal greie dette her med å sette I verk alle disse virkemidlene våre. Ja, Lars. Ja, og så tror jeg, nå det jo, en SV-er skal jo vokte seg vel for å skryte av regjeringen og komme gode ord om den. Men jeg tror at det som skjedde med utvidelsen av regjeringen, hvor de da flytta ansvaret for Enova fra olje- og energidepartementet til klima- og miljødepartementet, var veldig smart. Og jeg tror at det var bra for klima- og miljøministeren, som da får noen flere virkemidler. Så tror jeg det bra for Enova, som får mer oppmerksomhet fra sitt departement og sin minister, for at olje- og energidepartementet, de jo opptatt veldig mye av olje og den type ting også. Så jeg tror at akkurat det tror jeg var veldig bra. Det tror jeg vi vil se noen positive resultater. Ja, det bra. Ola Elvestuen kommer hit senere I dag også. Tusen takk for praten. Da skal dere få lov til å gå ut I salen og treffe alle disse 800, som da sikkert vil påvirke dere på en eller annen måte. Det får vi håpe at dere klarer.